Hallo alle sammen, i dag spiller jeg Roblox Tower of Hell. Jeg skal prøve å vinne alle leverne. Nei, prøve å greie alle oppgjennom. Jeg tror jeg ikke greier det med skygge. Nei. Ok. Jeg har bare 80 Robux da. Lol. Jeg tror vi skal join en annen server. Jeg greier det, se. Ah, jeg må greie denne. Ok. Nei. Kan jeg hoppe dit? Det kan jeg. Åh, jeg tror jeg skulle falle. Tilbake. Jeg skal prøve å... Nei! Ok, la oss bare vente til tiden. Jeg skal danse igjen. Og så er det dette. Jeg har andre flere også, da. Nei, jeg husker ikke hva den var. Nei, jeg skal ikke prøve å greie hele oven. Fordi det begynner å lagge. Jeg skal gjøre det på andre videoen. Jeg har Robux. Jeg har andre hår. Men jeg liker å være en bacon. Jeg har bare en hår som koster en Robux. Nei, to Robux. Jeg husker ikke hva den heter da. Jeg trodde jeg skulle falle. Ok, jeg kan hoppe hit. Nei! Jeg skal ende videoen. Nei, jeg skal bare stoppe. Sånn. Jeg joiner en ny server. Sånn. Litt vanskelig.
kan hende at den... Wow! Jeg kan kjøpe den og den, men ikke den. Jeg skal endre videre med deg. Ha det. Gi en like. Nå skal jeg lage en til Roblox-video. Så. Ha det. Og nå blir det foggy, og jeg hater det, så jeg endrer det.